Takk, president. EU er et nært nabolag og et stort marked som vi har adgang til. Ja, vårt nærmeste. Å sikre avtaler og adganger til dette markedet fordrer en fremoverlent posisjon. Derfor er det også så positivt at statsråd Helgesen og vår regjering er så aktive overfor EU. Regjeringens strategi for samarbeidet med EU i perioden 2014-2017 viser at det er et stort samsvar mellom det som er viktig for Norge og det som er viktig for EU. Ikke minst berøres også vi av EUs behov for ny vekst. Vi må stå sammen i Europa for å fremme vekst og sysselsetting og innovasjon. Det er stor økonomisk og sosial ulikhet innad i EU, og president, her kommer også Norge og norske EØS-midler inn. Formålet med EØS-midlene er nettopp å utjevne sosiale og økonomiske forskjeller i Europa. Midlene går blant annet til å bekjempe fattigdom i Romania. I tråd med Stortingets vedtak brukes deler av EØS-midlene direkte til å forbedre levekårene for fattige og svake grupper. Vi støtter tiltak som legger grunnlaget for å løfte mennesker ut av fattigdom, også på lang sikt, gjennom å legge til rette for utdanning og arbeid. Romania, som er blant de fattigste landene i EU, er den nest største mottaker av EØS-midler fra Norge. Rundt 9 millioner der lever i største fattigdom, ikke minst romfolket, som er utsatt for diskriminering, segregering og sosial ekskludering. I Romania skal vi frem til 2017 bruke om lag 37 millioner euro på tiltak for fattige og romfolk. President, Norge, Island og Liechtenstein forhandler altså for tiden med EU om fornyelse av EØS-finansieringsordningene, som altså er EØS-landenes bidrag til økonomisk og sosial utjevning i Europa. Og så noterer vi oss at i sitt alternative budsjett foreslår Senterpartiet å kutte 2,57 milliarder kroner av EU-finansieringsordningene ut fra 2015-bevilgningen er høyere enn 2013-bevilgningen. Som Stortinget er informert om, er forpliktelsene den forrige regjeringen fremforhandlet med EU på totalt 1,798 milliarder, hvor programmene skal løpe og midlene utbetales helt fram til 2017. Siden midlene utbetales etter en programmodell, så vil jo utbetalingstakten variere kraftig fra år til år. Og 2015 er nettopp beregnet på å være året med de største utbetalingene, fordi de aller fleste programmene nå er gått i gang. Senterpartiets kutt er dermed, for det første, et klart brudd med forpliktelsene som deres egen regjering fremforhandlet med EU, og som Senterpartiet i likhet med alle andre partier stemte for i Stortinget. Og som om ikke det er nok, så ser vi altså hva slike kutt vil komme til å ramme, nemlig de i Europa som trenger det mest, for eksempel, president, som romfolket rundt Bukarest.